Gott kvöld alt sommel, og godt å søtja så mange atter, og eisen noen anlitt som har vært i alt kvöldene. Og han som har vært her, eisen i alt kvöldene, for vi nå bya til en ena fyr. Gå Jesus Kristus, vi prøys og takka der fire, at du sendte okkon heila i andan, og at du erst vi heila i andan og i hjørsten okkara, og i hesson rome. Og nå bya vi til om, at du vil åpne skriften her fyrir okkon i kvöld. Så vil høyre at du taler til okkara. Mitt inn og hjärsta okkara, og inn i livsstøv okkara. Og jeg ber omgå Jesus, at du i året tøynen vil dreie mennesker inn i ditt rydg. At du, Jesus, så leis taler til okkon, at vi sier jætla fylkjat her. At vi sier nei til syndene, vi sier nei til djevelen, og ja til tøyn Jesus. Og så ber vi til om at du vil halde okken innekjat her, til okra sørste stund. Helt til vi sørste til Jesus, som vi nå sunker da. Sørste til anlitt til anlitt, og takkat her, for tog trofeste. Prysa vi til Jesus, og æra vi til navn. Amen. Hetta som sagt senasta kvölde av 5. Her vi tar tjokk noe gynnskje Efesos brev. Og takk for hesa avbjørnsjena styrer her, og i Møvåks misjonshuset. Og eisen tar sikning til å være for meg at arbeid vi som teksten. Jeg nå ikke må jeg si, det noen år siden at jeg har brukt sånn ekva tøy til Efesos brev. Jeg kjenner alltid meg sjølvan best her å gjøre. Men jeg halte at kona min og bøtt mine kjenner meg nast best. Men av himmelen det en som kjenner meg aller best. Han kjenner meg bedre enn i sjølver, og han kjenner meg bedre enn kona min og barn. Det god. Det god feir, soner og heila brand. Men det ein og himna rundt som jeg alltid kjenner meg nast best. Og til djevelen. I kvöld enda vid Efesos brevet vi taimon som kjenner meg herre gjør best og i himna rundt aller best. Paulus nøyter mot enda noen godt plass til å vidtjere vidskiftene mittelen kone og mann. Og vi nå i 5. kapitlet, versene 21 til 33. Og vers 22 og 23, her skriver Paulus, konunar skulle være sønnen ekne mannen underkjøvner, en så herranon, til at medveren høver konunar, lykka som Kristus høver kyrkjelisens, han som frelsare likamsens. Og til mennene skriver han, tid menn, vers 25, elsker konor tikkara, lykka som eisne Kristus elskar i kyrkjelige,
og gav seg sjálvan fyrir det. Og skulle vi teka saman hva Paulus her sier, så sier han at mævor høvor kvinnenar, men Kristus høvor mansens og kvinnenar. At vi høtt merker i hesson sambandet, trykk vi ut fra skriftene, apert. Apert hever mævren fyrir konesøyne, og bøtnesøynen, og tar truvneie. Og det hever mævren, begge antallige, og menneskenslige. Mævor hever eisne skyld til at elska konesøyne, som Paulus sier, som Kristus elskaje kyrkjelige. Han ikke bare apert å ta seg av, han eisen en beinleis apert fra gode at elska vi Kristus som firmynd. Marsklest. Og om det kostar honom livet. Så leis. Anmenningen at djeva seg under områdende tar vi teka ui hese vers, som i okkara tøy troplare at tåse en kanska ui mån til tøyer som veit om. Men let nokon teka i vers 21, som inngengeren til hese vers. Det her skriver Paulus, og kvar øron undertjuvner og i øtta Krists. Så tar han nu i versen at han har 22, tåsar om kvinnerna, så han langt i versen om åren tåsar mannen, at han skal tjeva seg under kvinnerna, en så kvinnan under mannen. Og Guds rydtje god. Og i kyrkjen Kristus høtte. Og heile anden, han Guds kraft og Guds omsorgan og velleing akkurat middelen. Jesus sier da så leis at heile anden nærværende. Du at lete det godt ikke etter feierleiser, kom til tikkara. Og anden kom, og vi andan kom Jesus, og nu tjåkon av just samme hatt, bare tjåkon ötlundshamlun, som man vær tjåsunnen kostne læresveinon. Så anmenningen at djeva seg under kristen skilta som vi hava at djeva okkon under kvann annan og i øtta Krists. Legg merke til at allar anmenningar som Paulus hever i kapittel 4, 5 og sånn og 17 i 6 det grunndager av kapittel 1, 2, 3. Det grunndager i at vi i Kristi og at vi kjenner han kærleika hans herre. Og tog kan han nu grunta av hendan verleika at vi i Kristi og av himna grunden i honom djev okkon hesar anmenningar. Konan at djeva seg under ein som elskar seg. Det bare her at djeva mening at djeva seg under kjønne kvinne. Hon ikke kattla at djeva seg under et illmenne. Men ein som elskar seg. Men elskja kvinner tykkara, eller koner tykkara, som Kristus elskar kyrkjelig. Så mævren skal elska eins og Kristus via tjena.
at konan så djever seg under, hever vi kærleika at gjera, tjenaste linte at gjera, eins og mæveren så skal djeva seg under, eisli hever vi kærleika og tjenaste sinne at gjera. Men dama så vel en åring som en enskor prester årei fyrir nekvon Aron Sujan, Matthew Henry. Han har skriva en heimskjentan kommentar til alla skriftene som vil lisen om allan heim. Han er stora averskan og et størst tal av enskon preston og i 1800-talen. Eva var ikke tidlig, skriver han, ur hette Adams, så at hun skulle standa iver honom. Etla ur foton hansara, så at han skulle trakka av henne. Men ur sju hansara, så at hun kunde være lujtje hansara. Under arme hansara, så han skulle verja henne. Og när hjärsta hansara, så han kunde älska henne. Matthew Henry. Og Paulus vujare, og i 4 Korintiabrev i 11:12, men og i herranon, han heldur avfram at öll avmenning som han gjør og i herranon til hansara brøver og systrar. Men og i herranon ta kvørstje kona åtan mann, etla mever åtan kono, til lukka som konan av mannenon, såleis eisne meveren vi konone, og alt samalt til av gode. Vi fer til kapittel 6, og vi teka de første 3 versene, og jeg leser. Tid, bøtten, loje for eldron tikkara og i herranon, tøy et til ratt. Æra fægertøyn og maurtøyna, heter et fyrsta bøye vi 4:8. 4 at her må gengast vel, og du måst liva lunche i landen. Paulus hever nome vi bøyene, og nu nemmer han vi 4 på. Æra fægertøyn og maurtøyna, som hever vi i skiftende middelen for elder og bøtten å gjøre, som nu evne, og ta må naste nutje versenon for elder og bøtten, som det suttja og iveliten. Som sagt, skilja vid eisne hesa ameningina til bøttene, vi at letja ui herranon at ræt. Til ui herranon tatje vi meining. Til ui herranon gjevst eisne marsje 4, hver okkara luttne gonger mot okkara foreldre. Til vera vid av foreldre nøytel neka som ikkje høyrer herranon til, eia vid av lujen herranon og ikkje foreldrenon. Så vi det frals og i Kristi at tjena. Men ui akkurat tjenaste vi under myndeleikon herra gjør. Så ser vi god skipata. Det Guds vilje. Det Guds atlan. Men marsje gonger at det skal være ui herranon. Og det at det første bøye her til å være tenkt at lyfte til. Du er skikna av. Du er sikna av gode ved at æra til foreldre. Til godt for det at æra til foreldre.
til godt for foreldrene at de vil ha art. Men for hvor er det? Til godt for samfunnet at bøten lærer at det var viring for foreldrene. Og det er godt for Guds kyrkje at bøten lærer at vira de som har arbeid. Vi i skiften gjennom landet er det nemlig tenkt at hæsson og løselig. Om bøten har lært fjora på, eller ikke. Og dess bedre de vira fjora på og liva fjora på, det er større sikning hever et land. Og legg så merke til dette, og vi får videre, og tid fetrar, ilskje ikke bøtten tikkere opp, men alle deg opp ved ia, og amening Herrens. Og vi skifter vi akkurat bøtt, skulle eiste skiljast ut fra hesum baun åren og i Herren. Så det som Jesus fer vi okkon, så som han æler okkon opp, vi har tåsa mildt, og vi myndeleika. Jeg vet for eldre tåsa mildt, vi myndeleika til okra bøtten. Og legg så til merkes at så lønge for eldrene livet, så lønge er det bøye galtante for te og imot til tøyne foreldre. Er det deg? Så sørst du at det bøye er ikke bare ta i badene baden og teenagere, eller tannåringer. Så ser vi god skipet da. At vi skulle okkara foreldre som bøtten, som ung og alt høy. Men i Herren, ta og marsje ut Herren, så må vi være foreldre noen åløyen, en som myndeleik noen åløyen. Skipanen her, men hun bråten, samt Guds gåa velja. Det er en skipan som iver ötlun skipanen. Hon av videre ötlun til gode. Og standa honom til svars. Så færer vi til vers 12 og 12. 12 til 12. Jeg halte med kjenna meg sjølvan best her og gjør. Kona min og bøten kjenner meg nast best. Og i himmelen var det en som kjenner meg aller best. Men i himmelen rundt er det en som i halte kjenner meg nast aller best. Og nå endar Paulus ved at si okkur nekra sannleikar om hendan verileikan. Vere sterskjer amener han ui Herranon. Han heldte fast ui Herranon. Og ui veldesmåtte hansara. Lætet tykkon ui ödd herkla i Guds, så at tykkon var førefri stand mot snilåpen djevelsens, til at barda i okkara ikkje mot blå i holde, men mot valten, mot raven, mot hemshøvdingen og Jesu myskre, mot anta herlig og ilskaparens og himna rumton. Paulus tåsar nu om okkara høvus fortjenta. Okkara høvus vin har vi hørst om, men han leter okko nu få nekka vite om okkara høvus fortjenta. Så vi skulle ikke være avvitande om svikar og djevelsens læregodsår.
Vi skal ikke være ovitande. Vi nøddes ikke at være allvitande, men vi skal ikke være ovitande om hese vidskiftet. Paulus skriver i Lonko i kapitel 2 at vi har trutjar fortjenter. Minnes det? Vi har synden og jokken. Vi har heimen om okken. Og det var djevelen iver okken. Og hver han annars finst. Det en spurninger som fikk for noen åren søyen. Og så finner han atter, sier han ta. Og det så spurningren. Bare går. Ivas du omgang du. Akkurat som. Det som om at du bare taler og mener og til ønsken ivi og næga som helst. Og så hadde jeg sier, så hvis jeg ikke skal svære første fyrt, jeg minnes ønsken som jeg iveist og utta i fikk spurningen. Helt ikke fyr, vel ikke fyr. Men det var ikke ordentlig her at dette var godt nok svær som jeg kom vidt til. Til svære har vi finnet nå. Og svære om Bergdebes Johansen, det at Bergur strøyest. Det svær. Så da jeg finner spurningen om hvordan jeg havet det, og hva og i mer så sværer jeg og i det vi har sånn strøyest kvande. Jeg i strøye kvande. Måte syndene, måte verslion, viron og imot til det antlige, kristlige, og i strøye kvande måte djevelen. Det er mest at det kommer til djevelen. Han ivervunnen, men vi skulle for det første avnokta han, så merker jeg vil ikke ha vi til å gjøre. Jeg vil ikke luste etter det, jeg vil ikke bruke tøy på det, jeg vil ikke gjøre meg inn at du ikke er nærkere noe. At avnokta han. Og så merker jeg at jeg vil stande henne imot. Jeg fer i herna mot djevelen merkingene at gjerne tid ikke eksisterende. For å huske om det. Det okkar oppgave å kunne vite det. Djevelen en skapninger, skapter av gode, fotlen fra, og kastar vi ut fra Guds asjon. Vekna hukmo. Han Guds motstøve personer og okkara nummer 1. Og han hever finnet en endelig en dom. Og domen langt avsagter. Valgt hans tidlig fronen, men enn virkninger fronen skjønneliger okkara mittlen. Og Jesus sier parst ut, det sånn heimer ligger til ønta, og høytingen i sånn heimen djevelen. Det sier Jesus. Men det et helvete atla til han og enklar hansara, og alt de som fylltje honom, og lusta etter hans anton. Helvete. Så i Satan over kraft at solta tikkon som kveite avdukar Jesus fyrir Peter. Så noen høveslærersvein. Men Peter, jeg har bifyrt her at skifttøyen ikke må tråda. Han kjenner til, og han hever lagt atlander om at solta tikkon eller gjøre av tikkon. Men jeg har bifyrt her at skifttøyen ikke må tråda. Styrk til brødtøyner, Peter. Styrk til brødtøyner.
jeg vitt her. Djevelen han som skriften kallar opphav til syndafallet. Og ved syndene kom degen, og sjuka, og öll ólokka som rakt hendan heim så igjen. Da Paulus grunnleie kyrkjen i Efesus, stendet det, at han talar i Guds år, og samtalar vi jøtarna, men så hendet det at folk, at han og nekrar måner, trutjer måner bra nevnter, for heravast. Og ikke vil det trykva, og for å tale illt om veien, det merker om Jesus, så at fjölden av folken hørte det. Så tykker Paulus avleggen av hesson, og for vi læresveinen ur synagogene, og i en skola som heter skolen tja Tyrannosse. Og her underviser han, så alt Asia kommer at høyre gledebåskapen om Jesus Krist. Når menn kjenker om her, så løye, tar det seg hva hendte, da Jesus var nevnter i mennesker som var sett av et eller annet, at det et eller annet tar forut. Så nå tenker jeg teisjer, lykkes som vi inspirasjon fra de kristne, opp en av tjeneste at nevne Jesu navn, i ved time som var sett av et eller annet, og tar åtte ikke trunna. Der var vi øren, ikke ui herren. En løyen tekster leser vi om i Apostelsøvne 19, og i vers 15. Nå for anden den ytterlige anden, som vi har nevnt her, en fattelen angel, han var en angel avur, men den ytterlige anden ut til å sette personen å tale. Og anden sier hese i årene, vi er menn som røyner at reka seg ut. Hør hva anden sier, Jesus kjenner jeg. Vi har tås om at jeg har en vitande trygg. Etter andre vi har vel at gode til. Det er flenne til det at du er nok at gode til. Det er vidt at du merska. Det er alt sin ivastøy. Så da sier bare stod, jeg kjenner Jesus. Og så sier det noe avhverst. Og Paulus vet jo om. Ok? Og så stender vi gjøre. Så sier anden, men tid. Jeg kjenner eisene tikkun. Og så sier han vi gjøre. Men tid, hverjer tid? Du anden visste vel at disse menn ikke var i herren. Der tror ikke Jesus. Der fylte ikke honom. Og hva stender? Hessen mæveren, vi etla andanon, fikk vi som etla andanon, en makt til at boka hessa mennene av. Og det er helt komisk at lesa at det får beie sarter og nakner rennande av sted at han har hessa hølve. Hetta den ønta makten. Og i Efesus hetta hendte med Paulus var her. Og så hendte det at de folk så at man ikke bare kan bruka Jesu navn bare såleis, og såleis misbruka det, så kom øtte for herren i folk. Og ma Gud gjev okkon Guds øtta. Øtta for honom som alt valgt av himmene og av gjør, som bare vi en åre kan få djevelen at vujtja. Og så stender det noe avhverst. Allmånga av teimon som hadde gjørst gant, bore bøkene skjermen og brente der, så ødt så. De vende fra ødlånsunnen og kulta virksomhet og lesneie,
Så öll så og brente bøkene, og de råkna og saman viri av som boken, og finket av vera 5.000 silverpeningar, som I har skilt ved å slå opp omkostene, rundt råkna 30.000 kroner. Og det nok sånn jeg vir. Boka vir. Hette hendte jo I Efesus. Tror at jeg ville gjøre opp vi hentan levna. Det tver graver at fatle oi gåa tid. Den ene at avnokta at det ytterlig til. Det du djevelen ser vel at få folk særlig Vesterheimen til. En annen grøv at bli så opptidsen av til ønta at det kommer fytla alt og nekv. At avnokta til at lumpa seg sjálva. Vi at avnokta djevelen han så sannelig ikke til. Og å være og opptidsen av til ønta kan skugga for Jesus. Så her skal visdommer til. Og man god vi andasyn og djeva tar visdom og tar ferna gjøre. Jeg var 20, kanskje akkurat koma av tale med 21 år gammal, og jeg feres rundt av skolen I Førjon, mittelen anna at avværa nusle av glesen som var nekk kjent land okkara ta, og eisen kjent, så gjerne var eisene her I skolen av Giljanesen. Men jeg minnes medan jeg satt og fyrereika med heima tja og sjølvun, at jeg lyser så nekvar bøker og greinar til okkulta, til som hører til ønta djevelen til, at God djever mer en oppleving, her han avværa meg og sier, ikke langer, til han leta ønta komme så nær, at jeg kjente at han var beint nær tjamar her som var. Jeg fikk en greia avbending her gonger marsjen. Så lengt kan så se det inn I et evne, ikke langer. Hikk etter og skriftene, det stender neka djevelen og det ønta. Men det stender så nekvmest han. Vi har sett okkar alida, god fægir, sonor og heilavrante. Prøys over god for han visdom, han hever givi okkon og I åresøgnon. Men lav nokko nu lukka stekka og færa heilt kjøtt og jøknet her, om vi må sia. Det aller første som stender her at djevelen sterskor. Det stender at det en valdskipan, her til I hemshøtingar, og I sånn myskre skriver Paulus, og heser hemshøtingar hava anta herlig. Så djevelen sterskor, men vi vet vel hvor sterskare. Så djevelen for den neste øntor, til det stender anta herlig og ilskaparens. Og så for det tria, så djevelen snuen. Han dora lumpa. Han dora så vel lumpa, at det ene løtna, så han en brøllande leiva, så du renner av sted og gjøtta. Men neste løtna, så kan han komme til tøyen som en ljøsens angel. Så du ser ikke ser etter han. Mel Gibson I filmen hvordan heter han? Passion of the Christ. Takk for det. Her sas djevelen vi har anlitet av Marie. Fyre mest møvelet tøla Jesus ta det krossfesta han. Han hever fengar neka, Mel Gibson. Og tog ameningen, det sterskere I herranon, og veldig småtte hansara. Til neste versene 13-20 skulle vi fære til nå. Fære tog at herklei Guds,
så at de kunne være førefyrir av veita motstøv og vanta dagen, og standa vi ta i alt vunnet. Her har vi ötlom føren troar skjøltren av loftet, så at de kunne være førefyrir å sløtja atlar gloande ørvar fra en ytla vi, og tætje svør andans som Guds år. Vi teka lukka hese versene borserur. Paulus nevner 6 parstar at han herklavon vi skulle lete okkon ui for å standast ui måte snilåpon djevelsens. Han nevner belte og mina som sannleik. Sannleiken i Guds åre, sannleiken i Jesus. Så nevner han brynje rattlatesens, så mest beg heter jeg videre ratt vi skjørt og Jesus, men eise kattlet liva ratt. Og så nevner han eisne at videre skøtter og føtner, vi har sandaler, der du pykar under, der romverske hermenner, så der skulle standa stutter og bardia. Og det merker at vi vittna støvot om Jesus, at vi arbeida fyrir Guds rykje, og at vi bytja opp Guds kyrkje. Jeg vil stekka tå vi trutjar parstar av klævnen som Paulus nevner. Det første til troarskjølteren. Troarskjølteren var så mye større, kan være 1 meter og 20 høver. Et rektangulært skap heian. Og om nu alle hermenner ståe vi kvarsøynen skjøltre av det, så var alle vekkeren og han sier hver til såst her deltene en vekker. Du kunne ikke vi pøylen komme nærkram ved. Fra ångare søye, først framman attan, etla ut fra søyenen. Og hva vi tar med hermannen som stod midt og jo tar brukte herskjølteren at her var noe piver høttenen. Så la jeg si at om ørvar komme ur luften jo nyer, ja, men så stod der eisne varter vi sånn skjeltre. Og nu hever Paulus seg hermen fra at han tog at genka, og det var det flere 100 år, at han nå hette at det genko og gjør det sånn at tjene seg rundt alt rydtje, så hette vi alt kjent for en og kvann kristan av Paulus er døven. Men ut det skulle vi huske om troarskjølteren. Så vi vet til hva verjan, hva besta verja og i måte snilåpen djevelsens til tryggven. Til tryggven av Jesus. Så da du trusta Jesus han tun skjølter atlar veier rundt han til. Og ønsken pøyler kan reka så Jesus vil beina ein og kvann pøyl av venon. Det neste han nevner til Kjolmor frelsenar. Jeg vil ikke nevne han eisene. Kjolmor frelsenar til gleden at høyre Jesus til. Og til gleden å komme hjem. Til gleden at Jesus min i hans herre. I hans herre baden. Han min feir. Til gleden om at heimeren kan færre vimmer og sige om meg et la gjøre. Men der kunne ikke ta Jesus fra meg. Ongen kan ta vånene fra meg. Jeg eier Jesus langt. Jeg ryker. Vi ryk. Salmer 3:25 sier det samme. Hvem har vi annars i himmene? Beste ikke at her. Ledje ikke i heimen. Ikke godt? Salmer 3:25. Hvem har vi annars i himmene? Ja, det. Og beste ikke at her. Begge her og av himla grunden for tøyne og asjon, så ledje ikke i heimen. Jeg så ryk, så ryker kunne vi som her i siden. Det tredje, og senest jeg vil nevne av herklavnen, det svør andans. Det bare et som hermævren hever. Som begge verger han
allarbest ta sjølver bardagen rækar. Og som det einast han hever at løypa av i. Til Guds år. Som svør andans. Så kjenner vi Guds år. Og nøyta vi Guds år rett. Så det som Guds heilige ande nær og virkar her i heime. Han brukar så mye år som løgt av hjärsta okkara og av tunga okkara. Sutt år apostel. Kallaver at gjera mun gjerning vi Guds vilja minnast tid at vi byrja av hessa møtere. Det ikke mitt år. Det ikke min vilja. Det Guds år. Det næka som jeg kjenner Jesu læresveinar til atlar tøyer, så det at han elskar Guds år. Brukar tøy at lesa det, brukar tøy at høyra det, brukar tøy at læra seg det utanat, og brukar det i året og tale og vittnesbordet og så framvegis, og livet det og i dagligen løyve. Nå enda vi 25, 24. Det så ikke versene. Det versene. Jeg vågner da at jeg klarer en liten løt jeg tredje sammen med meg. Det sørste versene av Efesos braunen, kapittel 6. Paulus, som nå nekra for å skrive om bøn, nå ender han atter ved bøn. Han teker ut atter kvøy. Tøy som vi lært at hugsa at bønnen andadrotter okkara. Det lykka så ofta vi skulle ta som bøn som vi anda for å bruka til myndina. Så tøtninga Michel samtala okkara vi Jesus. Ein så tala hans har ikke noen åre vi okkara. Vi okkon. Åre, bønnen høyra saman. Bie for mer vi. Så sørst nå, han bæra Paulus fra Tarsus. Han en menneske. Hoast sitt hoa kall. Han finnkje at utføre. Bie for mer vi. Et mer med given års. Ta jeg lete opp munnmøyen til at boa vi trøste. Hva Paulus går. Ikke orsaka det til, men vi trøste. At ima boa vi trøste løntardomen og i gledepåskapen som sendte på 4 og i landsjon. Paulus nå en eldre mævor. Han ved 4 år etter at livet i. Vi hilda. Han vil gynnja 20.000 kilometrar. Til nekv. Han ser lika med slite. Han har opplevd sånn ekvan motbord at det gjør okkur ilt at lesa 17 Korintia brev. Da han skriver av jødon har vi 5 ferer finnes fjørdesle. Det hent 5 ferer fra rokna 1. Trutjar ferer det vår en hovflånder. Ikke ena for hovflånder. Ikke 2 ferer. Trutjar ferer. Ena fri Steinavur. Han kunne lagt at seg at her tror jeg det var deier, men stått tog at han var så der med atter pratik evangeliet. Ikke ena fri, ikke 2 fyr, men trutja fyr har vi like blått. Det primitivt. Da det kommer til hatter
Heser fyrste Jesu læresveinar og apostlar høtte at nøyta. Der høtte sine føtter at genga vi. Og der høtte de stakkall skip som ta vår jeg sikla vi. Men ute måtte evangeliet komma. Og måtte god. Give. Kyrkjesøyne. Mer. Og tær. Hentan eld. Som i Paulus og vær. Og er skjønnførder som klokere enn jeg har sagt, at om kyrkjan hei vært lojen Jesus, så vil hun for det lengt og i verden så igjen haft vært rundt atlan heimen vi glede på skapen. Og ta en god tid enn 1 milliard av mennesker, 1000 millioner, som ikke har hørt glede på skapen. Han men han skriver i høvestaden. Han skal møte keisaren. Nå løtan kommet. Jesus hei sagt da, tjøknon, profeten Ananias og Damaskus, at han skulle komme for konger og vittna om Jesus. Og nå var løtan at møte keisaren og i Rom. Paulus sier, det en innerlig troa mun og vån. Det skriver han eisne og i fengelse, heter Filippe brev i sitere. Det en innerlig troa mun og vån at Kristus og i ötlun frumau, det vil säga i ötlun treste, må være dyrmettur og i lika med munnen, annakvørst vi luive etla vi deia. Vi når sier han at eisne være dømter til deia. Ikke vi deia munnen at æra Jesus og være honom til dårdar. Ananias har sagt, fær til Paulus, til at hesen maveren med et utvalgt uilat, til at bera navn mot fram for hedningar og kongar og Israelsbød, til at jeg vil syne honom, gosse mykje han eirat loja for navnsmunds særkjer. Helt det være at han sitter 2 år, Paulus i Rom, men han vil leislaten. Så vil han etter tidsen av hånden, og avratt av vår vi holshøtting av foretrus. Det sørste som vi leser i apostlasøvene at Paulus boa i Guds rydtje med henne han sett fengje, og tala om Herren Jesus Krist, vi øtlån trestleika, utan hindurs. Det stender beinleis at han finner bønarsvær. Han varvar til treste. Han varvar til frumåne. Og boa i Jesus. Og nå vil jeg enda. Og at 3 fersøyne som var til nøkker år, og som enda i år 6,5 trus, og at 3 misjonsferiene, grunnleie han kyrkjene i Efsos. Ta og i Paulus nu hei vært her 3 år, og hei vært vitsa nekva ærastane, til evangeliet måtte komme, eisne til Europa, så han av ved heimater. Og han vil ikke fære, til så løs vil han letter til ånder enn til leierne og kyrkjene. Og det en tegner fra Efesos iver til havet, ut mot haven. Her møter Paulus teimon senast fyr. Her har der bønner møte, og her gråta de sammen, og holdsfevna han. Til han sier, det senast fyr, hese min himmelen, det så ikke.
Vi eier lesa Apostlesøvna 20, men det nå er vi ikke nå, men det kan studere sett ny kvöld. Han sier her hetta år i vers 32 til dem. Nå gjeve tikkun iver til Guds. Det gjør jeg nå. Og nøye års hans herre. Altså, nå gjør vi tikkun iver til Guds, altså i Guds henter, og jeg lett ikke tikkun ut av års som jeg har på tikkun. Og så sier han som mentor, god, som mentor at oppbytja tikkun, og gjeva tikkun arvalot, saman vi ötlund taimon som halka ero. Og så endar han vi øren vi gleine. Kjolmeren, vånaren kjolmor, hever han og enter amener han teg vi, hesa senast løten han skjema vidt daimon. Trujarsættene, hetta var Arsheioltrush. Artrush skriver han Efesosbrevet. Og ta amener han, som vi var inne i at ena kvölda, at hjärstans og bier, at hjärstans eiotikkara med skilja hvort han våner. Hør det? Han våner som han vil kalla tikkun til, og hvort han dultar rykdommer som han atlar okkon at arva mittlen tarra heilavo. Han anvendte tar av strontene i Efesos, eller vi Efesos. Han skriver til tar han jo tro i arsettene. Heter min bøn at det må nå heim. Heim til ta rydgjødømme som battar tykkon og okkon øtlån tær og mer. I 2006 var vi familjen kommet til London, og jeg heier en liten møvleika atter at møta John Stott, som jeg har vært sammen vi en av vika, en som vi har vært sammen nå en av vika, og annars var jeg skolen og tjonen og tjejviker i London. Hetta var 8 fors. John Stott en av aller kjentaste antallige leieren til sørste 100 årene. Og jeg visste at nå han kommet Etlesheim, og dianer farner å gjenge undan. Så jeg ringte til skriveren tjonen, og jeg fikk, nei, du slipper ikke. Jeg halte ikke at jeg sier gå kan det, men jeg tok det for det som det var. Han eldre, han veikur, og har bruk for fri. Men han har givet bare så nekv, og jeg vil lyse så nekv om han, og etter han så, det har vært godt å møte noen ene for at det. Men nå har vi vimmer i kvöld, Dara tala etter Oskinnes. John Stott var mentor til hese mann. Og Oskinnes vil råkna ut det som en den kjentaste evangelikale leieren og høvenden og i heimen og i det. Nå Oskinnes så tatt knytter John Stott i muntlig moin. Han slapp til John Stott til han ladla sørsta. Og det var en glede til å lese hessa bok, etter ujese bok. Så nå har John Stott givet oss skinne sånn og John sånn er. At oss spyr John Stott. La meg slippe bia for deg. Så spyr oss skinnes. John Stott, hva skal jeg bia om? Og vi ekveligere veikere rødt. Sirisen maveren som har haft en så sintkjande og klara og fengande rødt.
Men nu så veik at han bare kunne høre årene. Han stått bæ. Han bia om at det må være trygg for til det senaste. Bi hesa bøn at det må være trygg for til det senaste. Og til hetta Paulus endar vi i kapittel 6 at vi må være verande. Være verande Gudsbatt. Og struja troaren goa strui til det allar sørsta. Den senaste anmenningen til Timotheus var strui Timotheus troaren goa strui. Og det senaste vi vita fra 17. Timotheus brevet fra Paulus hava strutt hit goa struje. Hava fullrunde skeie. Hava varvait trunna. Amen. Lät nokon be. Og lät nokon nu en lilla løta hugsa hver skjer om støv okkara. Støv okkara til Jesus. Støv okkara til sannleikan og Jesu åre. Bæði tæta talar synd og tæta talar nøy. Bæði tæta talar himmel og tæta talar helvete. Gå god og feir. Her gjør det noen mennesker som kjenner noen vel. En som vi kjenner noen selv. Vi hører eisen til noen år at djevelen eisen kjenner noen. Men det beste av ødlån, og det som fytler ut til noen år at vi kjent av det her. Vi elsker av det her. Til at åren hemsens grunnvødler var lagtor. Kjente du okkon og i sånne tøynon Jesus Krista at vi skulle være heila og lytaleis for asjon tøyna. Takk Jesus at vid og i tær og i trunne at te og tøyt blå at tøyn deia og tøyn oppreisn det tøyne baden. Vart du måter øtlån ytlån. Her finnes styrke til å strujast i måte syndene. Og nøye til at liva etter nødtjån reglån og i nødtjån fellesskapen. Begge tar det ræver om okkar vi skifter vi okkara tjonafella og okkara bøtten. Men eist da du giv jo okkon nudj vi skifter, så sa vi det jo her, så to strujer til gåa strujer fyrir okkon. Og ui okkon. Hjelp okkon Jesus. Som Paulus amener, at struja til okkara sørste stund. Varvaida, trunna og oknast dordakransen og det vi løyve. Gå Jesus, signa falskje her, signa falskje som fylkje vi og sjånvarspen, signa falskje om land okkara, og vi bia i kveld om at du, Jesus, vil senda ut arbeidsmenn at hesta inn skolen, såleis at han milliard
etla meir enn det, som enn ikke er hørst hos gåer du erst, og hva du lengst kjenn hever gjørst fyrir deg, man vil ha båret ut. Så skæren, man blir så nekst større, som kommer heim, at han ikke gjør det. Jesus høyr okkara bøn, til tøyna ære, og til oppbygging av lika med tøynen, som i kyrkja tøyn. Bia vid. Amen.